Ja, da vi inne på parkeringen i Vaksvika. Og vi skal sykle fram til noen setra som jeg ikke dessverre husker navnet på. Og så skal vi sjekke ut denne sykkelveien som går mot Kjersheim. Dette er jo egentlig et vintersportsted fra gammelt av, så der rett frem ser vi oppe Høgsvora. Det er allerede 20 grader og endelig en fine værsdag. Sola skinner rundt 18-20 grader som sagt, så vi ser hva vi får ut av dette her. Jeg ser det i hvert fall blå himmel flere steder. Ja, da har vi funnet ut hvor første stopp er. Det er Grytalisetra, og det er ikke vi alene om. Her er biler og sykler om hverandre, men det, sånn er det. Så nå skal vi forsøke oss dit først, og så er det muligens mot Kjersheim, Stad Kjersheim etterpå, da får vi se. Og lille hos Susa og gårde. 1, 2, 3. Ja, da sykler vi innover mot Kjersheim. Tressfjorden blir det vel i endes her, og her åpner opp seg noen fjellkjeder som vi driver og diskuterer litt hva kan være. Jeg mener jo at det er rett frem der er løpbanen da. Turen til Grytalisetra, det var ikke mange minutter. Appelsinrasten. Hva? Appelsinrasten. Hvor er det igjen? Nei, vi har kjørt på bilen, men vi har ikke appelsin, så vi kan ikke stoppe det. Det har ikke de. Ja, vi ser det. Nei, vi har med oss kaffe og chicken curry. Men her fremme tror jeg vi skal forsøke oss opp. Ja, det er i hvert fall utrolig flott. Ekte seterveier, ja. Så det er lett å sykle på. Litt humpete, men han må bare følge med, så det er veldig greit. Da er det pitstopp, seterstopp, og Lilla har vært å plukke. Hva har du plukket? Er det blåbær, eller? Ja. Ja, da. Det så nesten ut som kreklingbær. Ja, kaffen er klar på denne fantastiske, flotte serveringsbrettet som vi fikk med Jeanette. Enjoy the little things. Og sauden er en av med oss også i denne dalen. Så der ser vi fram til Stad Kjersheim, så der skal vi bort og kikke litt etterpå. Sikkert sånn organiserte hesteturer for ja, sommerelever, vil jeg tro. Tror ikke du det, Lill? Jo. Ellers har for lengst hyttefolket kommet seg ut på verandaen. Så dette er vel egentlig skille mellom Sunnmørsdelen av Vaksvika og Romsdalsdelen. Så på Romsdalssiden er det råd til asfalt. Så nå er det vel asfaltert vei helt ned til Pressfjorden. Mens vi kom syklende på grus fram til en kuferist der borte da. Ja, da er det kokulering. Det er jetboilen som aldri svikter. Og i dag er det Monsens currygryte, ja. Ja, ja, så flott da. Da har vi kommet opp på setrene på Kjersheimdalen. Det er veldig idyllisk og flott, så nå blir det
lunsj, enkel middag. Currygryte, det kommer til å smake det. Skal jo litt dandere og så lage litt i forhold til Oak & Rope. Er ikke det du tenker på? Ja, Bodog. Bodog, det er et nytt firma som heter Bodog. Det blir noen veldig pittoreske bilder da, med disse setrene og fjell og alt i bakgrunnen. Så. Det kommer til å bli veldig bra, det lille. Ja, du må ikke ha noen dildal som ikke hører hjemme der. Ja, da begynner vi på returen. Men det var en flott, avansert gapahuk de har laget der. Den likte jeg veldig godt, så det var kjekt å... Lett måltid der. Da er jeg tilbake inn på denne veien som går mellom Tresfjorden der nede og Vaksvika der fremme. Dette er altså Kvitnyttja. Kvitnyttja, det var der vi var. Denne setra der fremme. Kjersheim setra, så da har vi dokumentert det. En gang for alle. Lille har til og med tatt bilde, var ikke det? Jo. Ja. Da sklir vi rolig tilbake mot Sportskapellet i Vaksvika. Sykler altså vestover på veldig fine sykkelveier. En del biltrafikk har det faktisk alt vært, og det er mye bærplukkere som parkerer bilen, og så ligger de oppe i siden her og plukker bær. Og det er noe fornuftig det. Ja, kanskje vi har noen her fremme. Kanskje det er bærplukkere vi kommer til nå, skal vi se. Det ser nesten slik ut. Her var det en stikketur også. Ja. Nei, vi kan jo stoppe her, det er noe greit. Se på bærepotensialet, det er kanskje molt også da. Ja, ja, det er det jeg sier, det parkerer langs veien og så går det opp på siden. Ja, da er vi tilbake med Sportskapellet i Vaksvika. Her har vi det ikoniske kapellet. Som man husker fra barndommens skiturer. Ja, nå skal vi ned på parkeringen. Ja. Står bilen. Og lille susene. Det har vært en del biler. Men ja, vi har vært ute i litt over 3 timer. Ikke syklet så veldig langt, maks et par mil, men fått se litt på forskjellige steder. I forhold til fjellturer, løyperen, Sunnmørsløyperen, ja. Så vel verdt et besøk på en fin sommerdag.